Ok, oppgaver til den første delen, oppgave 1. Oppgave A da. 2x pluss 3 er lik 5. Og på B, der har vi at 3x er lik x pluss 4. På oppgave C har vi at 5x pluss 7 er lik 12x minus 14. Og på oppgave D har vi at 2x pluss 5 er lik 5x minus 1. Så ta oss og skriv opp de her oppgavene og prøv å løse dem og sette prøve på svaret før du ser på neste video. For der går jeg gjennom løsninger av de her oppgavene. Sett gjerne videoen her på pause så du får skrevet opp oppgaven og prøvd å løse dem før du går videre til neste del. Takk for oppmerksomheten.